Koordinatsystem. Hvert punkt i planet kan beskrives av to dimensjoner. X-retning og Y-retning. Et vilkårlig punkt P i planet kan da representeres som et totuppel X, Y. Punktet P er avhengig av referansepunktet 0,0, hvor aksene skjærer. Dette punktet kalles origo, der aksene skjærer hverandre. Vi kan konstruere et koordinatsystem i planet ved følgende enkle steg. Punkt 1. Vi starter med et geometrisk objekt vi ønsker å beskrive algebraisk. Si for enkelhets skyld et punkt P i planet. Se for eksempel på følgende figur. Her har vi altså et punkt P. Det er altså et punkt P i planet. Det er steg 1. Steg 2. Deretter velger vi origo, referansepunkt, i forhold til punktet P. Si ett steg ned og ett steg til venstre. Se følgende figur. Altså ett steg ned og ett steg til venstre. Da har vi origo, som altså er dette punktet. Steg 2. Plasser origo ett steg ned og ett steg til venstre, for eksempel. Steg 3. Videre tegner vi opp x-aksen og y-aksen, som representerer to dimensjoner i planet. Se følgende figur. Tegne opp x-aksen og y-aksen og gir origo koordinatene 0, 0. Altså origo er her. Punktet P er der. Steg 4. Til slutt velger vi hvilken enhet aksene skal ha. La ett steg representere én enhet. Siden vi gikk ett steg ned og ett steg til venstre når vi valgte referansepunkt, får punktet P koordinatene 1,1. Se følgende figur. Punktet P får koordinatene 1,1, altså dette, og dette er origo i det punktet der. Punktet P får koordinatene 1,1. Kommentarer. Koordinatsystem. Vi kan velge origo der vi vil. Tidligere så valgte vi origo her, som var altså ett steg ned og ett steg til venstre i forhold til punktet P. Det var det vi gjorde tidligere. Fotnote 5. Vi kunne for eksempel gått ett steg ned og to steg til venstre og satt origo der. Det er et annen mulighet. Da hadde punktet P fått andre koordinater, nemlig 2,1. Se følgende figur. Altså ett steg ned og to steg bort. Hvis vi hadde valgt det, og det står vi fritt til å velge, så hadde punktet P fått koordinaten 2,1. Origo ett steg ned og to steg til venstre gir koordinatene for punktet P 2,1. Og husk, vi har notasjon x, y, der altså det første er x-koordinaten, og den andre koordinaten er y-koordinaten. Vi kan også velge enheten selv når vi lager et koordinatsystem. Og tidligere så valgte vi slik at ett steg tilsvarer én enhet. Ett steg tilsvarer én enhet. Det var det vi gjorde tidligere. Fotnote 6. Hvis ett steg representerer 100 enheter i stedet for 1, får punktet P koordinatene 100,100 i stedet for 1,1. Se følgende figur. Altså punktet P får da koordinatene 100,100, altså 100,100. Det er hvis vi lar ett steg representere 100 enheter i stedet for at ett steg representerer én enhet. Så vi kan altså velge enheten selv.
Det er et valg vi kan gjøre selv. Vi kan også endre skalaen på koordinatsystemet. Og la oss først se på den skalaen vi hadde opprinnelig. Og det var den skalaen vi hadde opprinnelig. Fotnote 7. Å velge skala er som å ta på seg briller med en viss styrke. Vi zoomer med andre ord inn eller ut. Anta at vi zoomer 5 enheter ut. Punktet P har fremdeles koordinatene 1,1, men nå virker det som punktet ligger 5 enheter nærmere origo. La oss se på følgende figur. Endre skala. Vi har zoomet oss 5 enheter utover. Med andre ord, når vi opprinnelig hadde det på den formen her, og punktet P er fortsatt 1,1, men så zoomer vi oss 5 enheter ut, og da ser det slik ut. Legg også merke til at punktet P fortsatt har koordinatene 1,1, men nå, sånn som vi sa, virker det som punktet ligger 5 enheter nærmere origo.